Velkommen til Midt på dagen her på TV Visjon Norge og på, skal vi si, Radio Visjon Norge, for vi går både på TV og på radio. Fullt mulig å høre oss mens du kjører bil, det en god anledning. For en dag som I dag, nydelig vær ute, vet ikke om det over hele landet, men I hvert fall her på Østlandet det skikkelig godt og varmt og fint. En god sommerdag. Og så jeg skikkelig heldig I dag, for jeg har med meg en fantastisk gjest allerede fra begynnelsen, og som skal fortelle, for det en ting det vi kan si om denne kanalen, den hverken sover eller slumrer, her går det unna. Det skikkelig, skal vi si, sladd I svingen for å bruke et sånt uttrykk. Her det mye fart, og Jan, du har jo alltid noe på gang. Hva det som ligger øverst hos deg akkurat nå? Ja, nå har vi jo sånn kick-off-konferanse nå, som vi begynner høst med, og sparker I gang, og da begynner det på den 17. August nå, klokken 7:30 på Visjonskroa I Drammen. Og der blir det gøy, for der har vi med oss Viktor Petrenko, vår ukrainske pastor. Vi har også med oss Jørn Hyllegård fra Danmark, som en sterk forkynner, og helbredelse og legedom, og mange, mange ting som han står I. Og så har vi med da Finjal og Anita Apeltun Sele fra Norge I dag, selvfølgelig, og lokale da krefter. Og så har vi da vår tradisjonelle tur egentlig hver høst, og det Hans Nilsen Hauge-tur. Og da har vi med han Hans Petter Foss, vet du, som har skrevet Haugianeren her, og det jo boken da også om da hans oldefar, som var da Tollef Bakke, som da var lengsmann I Numedal, og Hauge kom opp der og sa, nå må du selge gården din, slutt som lengsmann, dra til Drammen og bli trelasthandel der. Og Bakke, han gjorde det, og ble en suksessfull forretningsmann som eksporterte masse tømmer, og sånn bygde opp da det Bakkeparken, og det som fløy av gamlehjem her. Her hadde du Asbjørnsen og Mo, som var der og skrev eventyr oppi der. Og mange ting skjedde her I Eikebygden og Drammen. Så har vi med oss en lokal historiker som heter Sten, som også da blir med. Så da har vi tur, vi begynner klokka 10 på fredagsmorgen, neste fredag, og kjører da til Bakkeparken I Drammen, videre til da Solberg Spinneri, som også ble startet av Haugianerne, og videre opp til Bråtengården I gamle Hokksund, hvor han ble arrestert, og gården hvor han da var, og så opp til Fredfoss da I Vestfossen, hvor da de første norske pengene ble trykt. Oh, ja. Det var jo hans bror Mikkel Hauge som drev den. Så det en veldig interessant da story. Og Bakke var jo den som var med og finansierte faktisk veldig mye av Hauge vekkelsen. Så det blir spennende. Ja, det blir spennende. Du må, var det neste fredag? Eller var, ja vi, må, vi begynner onsdag den 17. Ja. Og så kjører vi på da hele, til og med søndag. Ja, det riktig. Og på fredag var det Haugeturen. Det noen påmelding? Nei, det ikke det. Møte opp der klokka 10, og så være med på bussturen. Det koster 200 kroner. Ja. Så det, men det, altså, denne måneden ikke slutt etter den turen, for jeg vet at det her... Ja, og så har vi da helgen etterpå, da den 26. Fredag, da har vi stort C-treff i Seljord. Og da alle hjertelig velkommen da, som rundt I Vest-Telemark og Øst-Telemark og hvor som helst. Så da vi der. Vet du, det alltid fantastisk dette her å møte da
partnere og seere i den store Visjon Norge-familien, for det der vi får skupene, det der vi får vittnesbyrdet om hva Jesus da har gjort. Og så videre da, så drar vi til Moldova ja. For å åpne da det kristne universitetet, det eneste kristne universitetet så langt i Østeuropa som jeg vet om. Det klarer vi å få åpnet da den 1. september. Og så etter det, helgen etterpå, da kommer Amy Camp igjen. Mm. Altså den 9. 10. september, da er det også på Visjonskroa med helbredelsesmøter. Og så har vi da samtidig så har vi da fjellsang på Hallingskarve Høyfjellshotell med da misjonsbefalingen. Mm. Så her er det mye å velge i. For å si det sånn, du lever et begivenhetsrikt liv. Ja da, du vet det, det å følge Jesus, det er gøy, det er moro, ikke sant, det er utfordrende, så... Men du har jo lov til å puste mellom slagene da. Jeg puster, nå skal jeg på båttur. Skal du det? Nå skal jeg ut på Mølen mellom Horten og Tofte, det er en fin øy som heter Mølen, og der skal jeg med familien og kose meg i sola og bade, og kanskje vi får fiske litt makrell også. Ja. Ja da, så vi står på, vet du. Så. Det unner jeg deg virkelig, det må jeg si. Det er, nå har min kone holdt på å jobbe her fra 80 dag tidlig, med Kongenes konge, vet du. Vi holder på med denne innspillingen som blir en skikkelig suksess når den er ferdig. Ja. Jeg regner med at vi får Amanda-prisen for den. Så vi ser fram mot den. Som den beste kristne TV-serien noensinne. Ja, ja da, det, her er jo, det er spennende å leve på en kanal som dette her, som absolutt ikke sover, og som absolutt ikke har mulighet til å slumre heller. Nei, og da er det jo så sterkt med alle disse vitnesbyrdene om mennesker som møter Jesus og blir frelst. Og du skal jo ha Andrea på her, som er en sterk ung jente, og... Vi hadde jo Sara på i går på Studio Direkte, og det var jo bare et sterkt vitnesbyrd hvordan Jesus da løser fra frykt og angst, ikke sant, som jenta hadde hatt da i alle år. Mm. Psykologer, sosionomer, psykiatere, piller og så videre kunne ikke hjelpe henne, men Jesus kunne. Absolutt. Jesus satte fri. Halleluja. Og så skal jeg være litt personlig, så gleder jeg meg mot en tur til Moldova. Jeg håper jeg får bli med. Det spørs, Terje, men vi får se. Vi får se. I hvert fall så er vi på hogget, og dette er jo mulig da, på grunn av alle som brenner for da Jesus og evangeliet for å få ut det. Ja da, og for alle som er med og støtter og gir. Og, det har mye å si, altså. Det har det. Ja. Nei, men flott. Takk skal du ha. Ja, og ha en utmerket dag på båttur. Kos deg noe skikkelig. Ja, da er vi allerede i full fart her på midt på dagen, og det er vel kanskje litt på tide med noe musikk. Artisten vi skal presentere denne gangen, han var en medarbeider her på midt på dagen, men så overraskende gikk han bort, men han har lagt igjen noen spor etter seg, og vi skal se på et av dem, og det heter The King is Back, Fredrik Løvland. Da skal det dreie seg om politikk, og jeg har med meg stortingsrepresentant Erlend Wiborg fra FRP. Hjertelig velkommen skal det være, Erlend Wiborg. Takk for det, og nydelig musikk. Ja, så fint at du liker det. Og du er jo en veldig godt likt mann, for det har jeg hørt. Du er en som menneske og som politiker. Du er veldig folkelig, det har jeg hørt folk har sagt, så det skal du ha. Det er hyggelig å høre. Ja, så bra. FRP fortsetter å stige på målingene. Kan du forklare hvorfor tror du det? Nei, det er jo veldig hyggelig. Det er nok flere grunner til at vi stiger på målingene, men jeg tror at folk nå ser at prisene på både drivstoff og strøm og mat stiger veldig, veldig mye. Og da er det mange som har problemer med å få endene til å møtes. Og så tror jeg også veldig mange mennesker setter pris på at Fremskrittspartiet er et parti som våger å stå oppreist for det vi tror på for norske og kristne verdier. Og det tror jeg folk setter pris på, også nå i en urolig tid. Mm.
Ja, men så flott da. Og dere i FRP, dere ønsker vel lavere skatter også? Ja, vi mener at folk bør kunne få beholde mer av sine egne penger. Staten i Norge flommer over av penger, men så vet vi dessverre at det er mange mennesker, om det er minstepensjonister eller andre med lave inntekter, som har problemer med å få endene til å møtes. Og da mener vi at det er bedre at folk får beholde mer av sine penger gjennom at vi reduserer både skatter og avgifter, så kan folk selv bestemme litt mer hva de ønsker å bruke pengene sine på. Mm. Får dere som FRP påvirke når det gjelder drivstoffen og strømmen? Vi er jo nå i opposisjon, og dessverre så har jo både Arbeiderpartiet og Senterpartiet sammen med Sosialistisk Venstreparti og MDG, og de har jo flertall. Så det er begrenset hva vi får direkte innflytelse på nå, men vi står på og presser på. For eksempel har jo vi kjempet pensjonistenes sak nå i mange, mange år. Og ofte så blir Fremskrittspartiet nedstemt, men til slutt så kommer de andre partiene etter. Og det håper jeg også de nå gjør med de skyhøye prisene på drivstoff og strøm og matvarer. Ja, ikke sant. Over til noe annet. Nazisme og kommunisme. Skal innvandrere ha særfordeler? Kan du snakke litt om de to tingene der? Ja, jeg mener hvis man ser på verden de siste 100 årene, så har de tre største utfordringene vært nazisme, kommunisme og islamisme. Det er tre ideologier som har stått for brutale kriger, tortur, forfølgelse. Og det er da ideologier som må bekjempes. Og vi må aldri tro at vi har vunnet i en gang, kampen mot dem en gang for alltid. Det er en kamp vi må kjempe hver dag. Vi ser jo nå Putin som driver en postkommunistisk styre. Vi ser kommunisme finnes, og ikke minst så ser vi islamisme, noe vi har sett flere brutale terrorangrep rundt omkring, deriblant også i Norge. Så det er ideologier vi må bekjempe, så absolutt. Ja. Og det andre du tar opp, det med særfordeler for flyktninger. Fremskrittspartiet er jo veldig opptatt at alle mennesker skal behandles likt, uavhengig hudfarge og alt mulig. Og da synes vi det er veldig galt at tidligere så var det sånn at flere innvandrergrupper fikk bedre trygde- og pensjonsordninger enn etniske nordmenn. Det synes vi var sterkt urimelig. Og der også var det en sak vi ofte ble stemt ned på. Men for et par år siden så vant Fremskrittspartiet gjennom og sørget for at nå har vi like regler for alle. Uavhengig om du er svart eller hvit, eller om du kommer fra Uganda eller Otta. Og det mener jeg er veldig viktig, at mennesker skal behandles likt. Mm. Hva med vei og samferdsel og sånn? Jeg må jo bare igjen si til alle seerne og lytterne at Møre og Romsdal var jo det fylket som ble først bomfritt, takket være FRP. Ja, kampen for å bygge Norge, det er viktig å ha gode veier og jernbane, sånn at folk på en trygg måte kan komme seg til butikken eller kirken eller jobben. Det er viktig. Men da også må vi sørge for at vi bygger veier, som man gjør i de fleste andre land, altså uten bompenger, sånn at ikke vi rammer de med svak økonomi hardest. Og da blir jeg jo bekymret også når vi ser at regjeringen nå sier at nå skal man kutte i bevilgningene til veier, og de skal øke bruken av bompenger. Det bekymrer både meg og Fremskrittspartiet. For vi mener at det å investere i vei, det er en god investering både i nåtidens innbyggere og næringsliv, men ikke minst for fremtidige generasjoner. Og vi må sørge for at landet vi også skal overlate til våre barn og barnebarn er i en enda bedre stand enn dagens. Mm, så flott. Helt til slutten har du ett minutt, og du kan si det du vil. Nei, da håper jeg alle har hatt en fin sommer, og selv om det er urolig tider i verden, og
i mange i Norge også har utfordringer med skyhøye priser på drivstoff og mat og bensin og strøm, så er det viktig å prøve å glede seg litt i hverdagen, ta vare på familien og de nærmeste, og prøve å finne glede og trygghet i familien. Ja, tusen, tusen takk for det du delte med oss i dag, Erlend Wiborg. Må Gud velsigne det. Tusen takk for det samme. Ja, ha det godt. Det var Erlend Wiborg, vet du, stortingsrepresentant fra FRP. Da skal vi gå videre i programmet, og vi skal høre min medprogramleder skal ha en sang som heter Go On. Vær så god, Terje Kingsrød. Ja. Det var du, Terje. Det var meg, det. Så flink du er. Takk for det. Har du begynt du med musikk når du var liten gutt, eller? Jeg begynte ganske sent. Jeg var første gang jeg tok en, ja, altså jeg var vel borte i en gitar på skolen, det ble jo ikke noe greie på. Nei. Men så begynte jeg da jeg var 16 år, og begynte jeg å, skal vi si, jobbe, men ja. Så holdt jeg på med det litt rann, og så tok jeg ordentlig tak i det da jeg var 18. Herlig. Så jeg har hatt stor glede av musikk, ja. Og har det fortsatt. Og du synger også, tror du? Ja, jeg synger, ja. Men akkurat her gjorde jeg jo ikke det. Nei, nei, men fin musikk da, bilder og... Så det er jo litt artig, og så har jeg da videreført dette til sønnen min da, som, ja. Som du har sett, ja, og han var langt yngre da han startet. Ja, men det er bra det. Mm. Så sånn er det. Ja, så da har vi en konkurranse i dag som vi ikke har fått opplyst om enda. Det stemmer, og denne gang så var det du som kom med forslaget, så nå er jeg spent altså. Ja. Jeg vet hva du skal spørre om, men la folk få vite det. Ja, spørsmålet i dag er hvor henter Samson styrken sin fra? Mm. Og hvis dere ønsker å være med i konkurransen, da kan dere vinne denne flotte boka her. Og den har du lest, fortalte du med. Ja, det har jeg. Jeg har både lest den og lånt den bort. Ja. Så det er en veldig interessant bok. Det handler jo egentlig om en, skal vi si, vennene, og spesielt en slektning da, av... Ja, av en som vi kjenner som er en der her, han som heter Hans Petter Foss. Ja. Og det viser seg altså at Hans var tippoldefar eller noe sånt. Ok. Så han så Torleif Bakke heter han. Ja. Han var den som finansierte, kan du si, nesten hele vekkelsen, ja. Som var rundt Hans Nilsen Hauge. Det er en veldig forenklet måte å si det på. Ja. Han var ikke alene, men nei. Han hadde en utrolig stor betydning. Og dessuten... Så må du huske på, vi snakker om, skal vi si, en god fortelling. Ja. Bakke opplevde nemlig å bli gift, han blir jo frelst, eller han blir gift, og så blir han frelst, men kona hans fulgte han aldri. Å nei! Og da ble det litt spesielt, ikke sant, i den tiden. Så det ble vanskeligere og vanskeligere, for hun klarte ikke å følge med på denne vekkelsen. Nei. I det hele tatt. Til slutt så skilte de lag. Og for hun var bare ikke med på det, og han hadde jo blitt grepet av evangeliet og var helt der. Mm. Og du kan selv tenke at dette varte i flere år, og det ble til slutt så vanskelig. Ja. Så han kjøpte en gård til henne, hun flyttet for seg selv, og den ble skilt. Ja. Og så skjer det den gangen, og det var, husk på at dette var over 200 år siden. Ja. Så gifter han seg på nytt igjen. Åh. Med en dame fra omtrent der hvor jeg har bodd. Åja, jeg trodde... Vokst. De gifte seg. Nei, ikke dem to, nei. Nei, de gjorde ikke det. Og da ble det jo spenninger. Ja. Ikke sant? Mm. Så mye i denne boka her forteller masse om det å være menneske. Om det å stå midt oppi det. Mm. Altså, derfor så er denne boka der kjempeinteressant, altså. Ja, og så Hans Petter Foss, han skal jo være med på den turen på neste fredag. Stemmer. Den Haugeturen som Vision Norge skal ha, da. Ja, så, og han er jo en god forteller. Så han forteller gladelig, vet du, om dette her. Ja. Det er klart, det er jo hans stoff, da. Ja. Så det er flott. Ja. Sånn er det. Ja, du snakker om finansiert vekkelsen. Så vi trenger penger for å ha vekkelse, da, Terje? Ingenting. Nå tøyser jeg, det skjønner du. Ja. Det er klart, altså ingenting går uten penger. Det er bare sånn, det er det byttemidlet vi har. Ja. Og det, altså, du må engasjere deg, og det er to ting som kreves for at du skal få til noe. Ja. To veldig viktige ressurser. Mm. Ja, enda flere forresten, men i hvert fall to. Og det er penger og tid. Ja, penger og tid. Det hjelper ikke om du er aldri så flink, hvis du ikke har tid til å drive med det. Nei, det er akkurat det. Mm. Det er en annen ting da. Derfor så må folk innvise seg til det. Ja. Og da, folkens, hvis dere ønsker å vinne den boka, så sender dere svaret hvor Samson henter sin styrke fra. Send svaret til 2210, og så mellomrom, og så skriver dere navnet og svaret selvfølgelig, og navn, adresse, hvor dere vil ha sendt boka hen. Mm.
kan være til noen andre også, da. Ja da, det er riktig, men du bør jo ikke sende til noen som ikke liker det. Nei, det trenger du ikke. Det er sant. Men det er mange som setter pris på det å få en overraskelse. Ja, men nå skal du snart snakke med Andrea. Det skal jeg, det blir veldig spennende. Ja. Jeg visste ikke hvem hun var før, oppe å si, før i går kveld. Nei. Men da fikk jeg vite litt om henne, og så har jeg fått snakke litt mer med henne, så nå skal lytterne og seerne få lov til å bli kjent med ung dame med ambisjoner. Ja. Og da, før vi får høre fra hun tenkte å si, så skal vi jo ha en sang med Matt Redman. Vær så god, Matt. Det var Matt Redman, det med 10,000 Reasons, eller Bless the Lord. Det to titler på den sangen der. Fantastisk flott sang, forresten. Du, i dag har jeg fått gjevt besøk her, skjønner du. Og vet du hva, Andrea? Jeg har vet bare fornavnet ditt, så du må fortelle rett og slett hva du heter. Det skal jeg gjøre. Du heter Andrea Sofie Naglestad. Naglestad, yes. Ja. Hvor kommer du fra da? Du er fra Arendal, men opprinnelig fra Lindesnes faktisk. Oh. Men flyttet til Arendal for 8 år siden, så trives veldig godt der. Ja. Mm. Ja, begge steder er jo fine. Jeg har også jeg har vært på begge steder. Du har det, ja. Men mye mer i Arendal enn på Lindesnes. Det er godt å høre, det. Så det er helt, helt riktig. Ja. Og hva har du brukt livet ditt til da? Så langt? Det var et godt spørsmål. Jeg er jo 20 år, så det har jo... Jeg synes jo det er litt, i hvert fall. Mm. Men det er jo først skole. Men så er det jo når man er ferdig med videregående, så kan man jo ta alt mulig valg, hva man gjør. Og da følte jeg på at jeg ville ta og bruke et år på Gud, og bli bedre kjent med Gud, og egentlig det å bli mer ufordret på troen min. Så jeg bestemte meg for å ta noe som heter DTS, så er det en disippeltreningsskole. DTS. DTS, ja. Ja, Disippel Treningsskole. Ja. Yes, riktig. Så da var jeg rett og slett i Hawaii i 3 måneder, og så var jeg i Mexico i... Hawaii, der reiser man på ferie. Åh, det er så nydelig der. Det er så kult. Men det var litt mer en ferie når jeg var der. Da var det jo, vi hadde jo skole. Og lærte mer om Gud, og hvem man er i Gud, høre Guds stemme, Hellige Ånd. Bli satt fri fra ting, det å lære det, og, eller det er veldig mye med deg og Gud personlig, forsterke personlig forhold med Gud, bli bedre avhengig av Gud, skjønne det der med Bibelen enda mer. Ja, fikk du noe ut av det? Ja, 100%. 100% er det beste valget jeg har tatt til nå, i hvert fall, i livet mitt. Tenk på det, da. Det vil jeg si. Er ikke det deilig å ha tatt et valg som yes, jo, dette har fungert? Det er faktisk veldig sant. Det er veldig sant å ikke angre på valget. Så det har vært helt fantastisk. Mm. Fått venner for livet der også. Lovsang. Du lever i den Jesus-bobla som folk sier nesten. Ja. Men det er fantastisk. Men det er absolutt... Det tar jo harde tider over på, men det er så verdt de gode tidene. Du blir rett og slett ufordret på alle mulige måter. Og så etterpå det, så tror jeg du havnet på et sted som jeg sa, ja, men det er farlig det. Ja, jeg havnet i Mexico. Ja. Så det var veldig kult. Jeg kan jo fortelle historien hvor jeg kom dit, for jeg synes det er litt kult. Fordi vi kunne velge med å dra til 15 land. Og da hadde vi et døgn på å be over hvor vi ville. Mm. Og hadde også muligheten til å ta «send meg hvor du vil». Og jeg tenkte at de er gærne, de som tar det der. Ja. Men så gikk jeg for å be over hva jeg ville. Hvor, Gud, hvor vil du sende meg? Man kunne bli sendt over hele verden. Man kunne til og med bli sendt til Norge. Oi, kjære. Og det var sånn at jeg ikke reiser, jeg har vei og outfit for å bli sendt til Norge igjen. Liksom. Jeg vil oppleve verden her. Mm. Men så ba jeg, og jeg fikk ikke noe spesielt land... på hjertet eller i hodet, eller hva man skal si. Men så kom det der «send meg hvor du vil» opp hele tiden. Så tenkte jeg, skal jeg bare gå for det? Jeg har dratt til Hawaii for å bli utfordret. Og jeg har dratt til Hawaii for å kjenne det at Gud, du har kontroll. Så da tok jeg det. Og da tok jeg risken av å bli sendt til Norge igjen. Men det sa jeg, Gud, hvis du vil ha meg til Norge, da er det der du vil ha meg, og da er det det beste for meg. Men så ble jeg sendt til Mexico, litt glad for det at jeg ble i Norge, men det hadde blitt kjempebra hvis jeg ble sendt til Norge, tror jeg. Men du, Mexico, ja. Du er 20 år. Hvordan reagerte foreldrene dine på det? Ja, hadde jeg sendt sønnen min, så hadde jeg sagt, kjære Gud, om jeg ikke hadde bedt nei eller før, skal jeg gjort det da? Nei, ja, det ble jo ikke jubel og glede med en gang, tror jeg. Nei, det kunne det ikke bli. Nei, men mamma og pappa er noen drømmere selv, og de kjører på selv. Så de støtter meg 100% i det her, men det er jo der, pass på deg selv, aldri gå alene og alt det. Mm-hmm.
Og fikk jo veldig roen og freden for å dra til Mexico også. Mm. Og jeg tror det hjelper mamma og pappa også. Men hvordan gikk det i Mexico da? Og det var en vild opplevelse. Det var fantastisk. Mye inntrykk hver eneste dag. Man gjorde det heter tjenester, så man gjorde 2-3 tjenester hver dag. Så ja. Vi var fra i karteller til sykehus hvor vi bare får syke. Vi var på rehabiliteringssenteret. Vi var på en svær søppeldynge hvor folk bor. Vi var, bor? Ja. Det feil. Vi går ikke an å bo i søpla. Det var vilt. Det var første gang jeg kjente nå det her går skikkelig inn på meg, hva jeg egentlig driver med nå. Vi kom opp på en svær søppeldynge. Det var som et fjell av søppel. Bodde rundt 300-400 der. Ja, det til å grine. Når jeg står her nå, så skjønner jeg egentlig ikke hva jeg har vært med på. Skulle vi, der ut fra en kirke skulle vi gi dem mat. Og der bor det fra barn på null til eldre mennesker. Og de skulle gi mat til dem og ga det en mann. Og han hadde liksom centimeter med bare skittende hender liksom, helt svart. Og folk gikk gale der, de går og blir jo, ja, det var helt, det var, det gjorde skikkelig inntrykk på hvor... For noen tilstander? Ja, de fikk lov til å bo der av regjeringen hvis de plukket ut plastikk fra søppel. Da fikk de lov til å bo på søppel. Bor i søppel, vet du. Så det helt annerledes enn i Norge. Ja, det må vi vel si. Ja. Sånt finnes ikke. Nei. Nei, det, vi kan ikke sammenligne med noen. Nei, det er ikke så ille at det klarer ikke. Nei. Men du kom da levende ut av Mexico og tilbake igjen. Jeg gjorde det. Jeg er litt nysgjerrig på foreldrene dine og oppveksten din. Ja. Betydde det at de var veldig avgjort kristne, kan du si? Altså, de var tydelige på det de stod for? Ja, jeg jo oppvokst i kristen familie, og siden jeg var liten så hadde jeg vært veldig flinke til å ta med Gud som hverdagsgud. Mm. Ikke bare søndags- og søndagsskolegud og søndagsmøtegud, men hver dag så kunne vi snakke om Gud med middagsbordet. De kommer hjem med vitnesbyrd fra jobb, og det tror jeg har gjort veldig inntrykk på meg. Så det jo en av mine største forbilder jeg har, faktisk. Tenk så herlig å kunne si det om foreldrene sine. Jeg føler meg veldig, veldig heldig der. Så de har vært mye med å disippelgjøre meg. I hvert fall i ungdomsårene når man ikke har så mange kristne venner. Det forstår jeg. Du, vi i det programmet kan vi ikke bare prate. Nei. Vi må ha litt musikk. Det er sant. Men vi er ikke ferdige med deg enda. Vi skal snakke litt mer etterpå. Men først så blir det Akta Lovsang med Virkelig Fri. Det var Akta Lovsang, det Virkelig Fri. Åh, tenk så herlig å kunne kjenne seg fri. Jeg husker fra barneord, fri fra skolen, det var deilig. Ordet fri er noe godt med. Enig. Det er ikke det? Ja. Men livet har også sine forpliktelser og sine, skal vi si, forventninger, for å bruke et sånt uttrykk. Jeg er veldig spent, ja, Andrea. Hvordan skal det gå med deg her i livet? Hva tenker du om det? Oi, oi, oi. Det er et stort og godt spørsmål. Jeg er jente med store drømmer. Ja. Det skal jeg være ærlig med. Nei, jeg vil jo se Gud virke da, gjennom livet mitt og gjennom andres liv. Jeg synes jo det er fantastisk det å se venner bli frelst. Det er noe... Men jeg holdt på å si, er det en vane for deg? Ja, det... Hva skal man si på det? Jeg har opplevd det, ja. Flere ganger, og det er jeg veldig, veldig takknemlig for. Spennende. Det er veldig spennende, og det, ja. Hvordan gjør du det, ja? Det er så spørsmålet så vanskelig, men det er jo... Hva skal man si det? Jeg tror det handler om det å være grunnfestet i Gud, vite hvem man er i Gud, og bare stole på det at jeg er god nok for den jeg er, men også det å gi livet sitt og gi livet sitt til Gud hver dag. Ber til Gud at han skal bruke meg. Ber om at han skal bruke meg som et lys. Mm-hmm. Og også det å ta med frimodighet inn i samtaler, eller være frimodig i samtaler, og ikke være redd for det at jeg er kristen, og jeg tror på Gud, og han har reddet livet mitt, og det er derfor jeg står her jeg er nå. Og så synes de det er interessant da, og så sier de at yes, jeg vil være med deg, er det så enkelt? Nei, ikke alltid, ikke alltid. Det er det ikke. Men noe jeg opplever veldig er at de kjenner at det er en spesiell atmosfære, at den hellige ånd er der. At det kan være en ekstra trygghet å snakke med noen som er kristne, enn det de får fra verden. Og jeg tror virkelig på det at når jeg har Gud med meg uansett hvor jeg går, og den hellige ånd er med meg uansett hvor jeg går, så når jeg snakker med folk, kan de kjenne på den ekstra tryggheten.
Og opplever at folk åpner seg om livet sitt, når de egentlig ikke, jeg kjenner de så godt, men de gjør det likevel. Men det er ikke alltid det skjer. Man får av og til store spørsmål som kan være veldig vanskelig å svare på. Men er det viktig for deg å måtte svare på dem da? Ja, jeg må bare stole på at Gud bare hjelper meg av og til. Ja. Det er jo, gjennom ungdomsskole og videregående så har jeg nesten vært den eneste kristne, eller den personlige kristne, så da får man jo litt krevende spørsmål. Men det er hardt, men det er så verdt det. Fordi de ser at jeg kan stå for noe annet enn det mange andre står for. Det er spennende det du opplever, det må jeg si. Det er veldig spennende. Ja. Ser du deg selv i fremtiden som en slags forkynner eller lovsangsleder, eller skal du sitte på et kontor og planlegge masse andre som skal reise rundt i verden, eller skal du skaffe penger, eller hva? Har du tenkt noe på det? Jeg brenner jo veldig for ungdom. Ja. Det har jeg gjort siden jeg var ungdom selv. Jeg sa når jeg var 14 år at jeg brenner for ungdom, selv om jeg var ungdom selv. Så jeg har vært veldig heldig for det å jobbe med ungdom allerede i ung alder. Så det er min drømmejobb nå, akkurat nå, er å jobbe på bibelskole et eller annet. Det å møte nye ungdommer hvert år, ha gode samtaler, det er noe jeg også brenner veldig for. Komme på dybden, for det alle har noe de må snakke om. Og det å kunne reise, ta dem med ut på reise, jeg elsker å reise også, oppleve ny kultur, se hvordan andre lever. Dette her er interessant, det blir spennende å se hvor det. Ja. Hva er dine umiddelbare planer? Hva ligger foran deg akkurat nå? Akkurat nå så er det faktisk å ta to fag, og det er fordi i tredje klasse på videregående så dro jeg og familien min på misjonsreise til Spania. Kjære. Og ja. Da, det har vært spennende liv. Rett og slett, mamma begynte å få Spania på hjertet når hun var, ja, nå er det jo kanskje 5 år siden hun begynte å få det på hjertet, og så har Gud bare jobbet gjennom alle i familien, og alle har blitt mer og mer sånn, vi reiser til Spania. Så vi tok et skritt i tro, og mamma og pappa satt i jobb, og tok økonomien i Guds hender, og så flyttet vi til Spania. Jeg er 18 år jente, skulle egentlig gå i 3. klasse og leve livet med venner, liksom. Men jeg var allerede da bare, jeg vil heller gå i Guds plan og se hva han vil. Og da fikk jeg tid til å bare søke han, og det var skole å søke han det eneste jeg gjorde. Og da fikk jeg oppleve det at Gud er alt jeg trenger, for jeg savner ikke vennene mine en dag. Og jeg er ganske sosial jente, så det var veldig spesielt. Ja, det må jeg si. Men skal du ta opp faget da? Nå skal jeg egentlig ta de to siste fagene jeg ikke har fått tatt enda, så jeg tok all skole alene i 3. klasse. Så ja. Da. Skal du gå på noe videre, noe universitet eller høyskole, eller hva tenker du? Planen nå er kanskje å enten dra på Ansgar og ta teologi og ledelse, for det er veldig lett vei å bli jobb på bibelskole, eller så blir det å reise ned til Mexico igjen. Da må du bli ansvarlig. Det er ganske stor forskjell, men jeg tenker jo på Mexico hver dag. Så jeg vet ikke om det er der Gud vil ha meg, men det var fantastisk å være der nede. Ja. Jeg kan si, Ansgar kan jeg anbefale. Nå har nok Ansgar endret seg siden jeg gikk der, for jeg har også gått der. Men det, den gang så var skolen i Oslo. Det var før den kom til Kristiansand og Hamresand ute der. Så det var sånn. Det var litt historie fra mitt liv. Ja, det er godt. Men jeg kan jo ta en historie til fra mitt liv. Og det var at når jeg var gammel som deg, ja, kanskje litt yngre, så var jeg så ivrig, og jeg var litt for overivrig. Så det endte at når folk fikk se meg, så tok de kvartalet rundt for å unngå meg. Så jeg ble nok litt for ivrig, men ting roer seg etter hvert. Det er godt. Vi finner formen. Ja, det er godt. Så det er ikke sånn i dag, jeg opplever ikke det. Det er godt å høre. Så men sånn er det. Det er jo artig å kunne fortelle det. Det er veldig gøy. Ja, du, jeg har vel ikke noe annet å si da enn at jeg virkelig ønsker deg, ja, ikke bare lykke til på vei, men rett og slett en velsignelse over livet ditt. Tusen takk. Og at du skal finne veien videre og gå den rette veien for din fremtid. Og at ikke spenningen skal ta fullstendig over å ødelegge deg, men kunne berike livet ditt. Det er det jeg ønsker. For det er klart når du går, holdt på å si, i Paulus fotspor, for det er litt det du gjør. For han også levde et spennende liv. Så ble det mye bråk. Så du kan være forberedt på litt av hvert. Ja. Men jeg håper du skal være klok og tålmodig, og fortsatt en god jenta.
Så dermed med det så ønsker jeg deg Guds velsignelse på veien videre. Tusen takk. Kjempebra, da skal vi spille litt mer musikk, Vida. Denne gangen så det vel Philadelphia lovsang, Mer av deg. Mer av deg, Philadelphia lovsang denne gangen. Nå jeg litt, utrygg på uttalen, men vi prøver oss. GCU2. Nei. Det var helt feil. JCU2. JCU2. Kan du se hvor godt jeg fikk rett på det der, Ragnhild? Jeg sa det at jeg var litt usikker, da. Ja, det ble rett til slutt, da. Ja. JCU2, som står for Jesus Christ to you. Ja. Ja. Det, den siste den klarte til og med jeg å tenke på. Ja, jeg var ikke så bra, da. Fantastisk. Men, hva handler dette om? Det handler om at... det var Inger for mange år siden som hadde hjertet for at jeg skulle få lov til å drive med noe som hadde med barn og ungdom å gjøre. Og jeg hadde på hjertet å drive med musikk, dans og drama. Og hun sa, engasjerte meg til å starte en gruppe i Visjon Norge med barn. Mm. Egentlig barn da, den gangen. Mm. Som skulle drive med sang og musikk. Hun sa, kan ikke du drive med en sånn dans-sanggruppe? Så ja. Det var det jeg tente på med en gang, så jeg fikk noen jenter med, og de skulle synge og danse. Det ble jo til at Hopp Hopp, da ble første sangen de ga ut, og da var det jo mange unger som hadde lyst til å være med på musikkvideoen. De som synger er Deborah Hanvall og Lorraine, husker ikke hatt det navnet, og så... Is it Angela, som jeg heller ikke husker etternavnet på. Men så ble det bra, og vi hadde lyst til å lage en til sang. Da var de blitt litt mer ungdommer, og da fikk vi med flere ungdommer. Og de hadde lyst til å danse og synge flere. Så de øvde i et år, kom sammen og lagde da Go For It. Da var jo... Lukas kommet inn, Lukas Hansen, som da sønn av Trine Hansen og Rune Hansen. Trine Hansen som jobber i Norge i dag. Og fikk da også med Hanna Rød, som datteren til han Martin og Liv Heidi Rød. Og da ble det Go For It, men så kom koronatida, og koronatida tok knekken på det her engasjementet. Men så åpnet regjeringen nå opp nå i januar, og da kjente jeg en litt sånn panikkfølelse, for nå fikk jeg hørt, gikk ryktene om at de her ungdommene skulle være til sitt. Og jeg måtte bare skynde meg, og for å klare å få tid til alt, rekke alt, så måtte jeg bare skynde meg og spørre en kamerat om han kunne gi oss en sang han allerede hadde gitt ut, og cover den sangen. Det var altså Byron Eghorn ifra... Seattle, som jobbet i Ungdom i oppdrag Ålesund. Så han ga oss tillatelse til å bruke sangen sin, og det har vi nå jobbet med i et desperat forsøk for å gi ut en låt før de stekker hver til sitt. Men nå har det også blitt en suksess på YouTube, mer suksess enn det jeg er vant til. Kanskje ikke sånn supersuksess, men mer enn det jeg er vant til da. Mm. Det er vanskelig å få gjennomslag på YouTube. Det er så utrolig mange ut nå. Absolutt. Men ja. Ungdommene har fått mer smak. Nå plutselig får jeg vite om enda flere ungdommer som har lyst til å være med på JCU2. Men du, Ragnhild, jeg kjenner jo deg som en som er glad i sang og musikk. Du har leder jo Visjon Lovsang og litt sånt nå. Og jeg må spørre om hvor mange sanger du laget. Har du noen oversikt over det? Nei, det har jeg ikke. Ja, men det er i hvert fall flere enn 10, og kanskje flere enn 100. Ja, det kan være. Jeg husker ikke. Nei, ja, det er vel det da, sikkert. Ja. Ja, det er ikke viktig for deg. Nei, det kommer plutselig en sang når det trengs, så kommer det en ny. Ja. Men du jobber med ungdommer, men du jobber jo selv også. Du skriver både for deg selv, og du synger jo selv. Ja, jeg gjør jo det. Ja. Nei, jeg har jo ikke tid til så mye av det da, men litt må den til. Ja, vi har noe sett det da. Ja, da, litt må til. Ja, ja da. Kan ikke stoppe. Men når du har disse ungdommene, sang og dans er jo noe ungdommer elsker. Ja. De får eksponere seg, de får glede seg og så videre. Ja. Oppi alt dette så skal du gi dem et budskap. Hvordan opplever du det? Er det utfordrende? Det var guri med det, jeg ikke... Ja, kanskje. Ja, fordi at
Jeg jo ikke akkurat Leve Jensen som tør å stå på gata og rope høyt. Ja, men det skal du ikke gjøre heller. Nei, jeg tror ikke det mitt kall, eller. Nei. Men jeg har jo mange å tenke på hva det kanskje viktigere å kanskje gjøre det i stedet. Men så det at... mitt talent er jo å få ungdommene med i sang og musikk. Og de som... la oss si at det må jo også vokse. Det Leve Jensen gjør, det Daniel Haddal gjør, det evangelistene gjør, er vel kanskje mer å vann. Jeg vannet vel mer, kanskje. Så, vet du hva? Ja. Jeg håper ikke du blir Leve Jensen. Han klarer seg godt selv. Ja, ja, men jeg har tenkt litt grann på at hva er viktigst her i verden? Er det å gå på gata og rope høyt? Ja, nei, det er det ikke. Men det var ikke det jeg var ute etter. Men det, er, vann også. Men det jeg tenker på, det er disse ungdommene som da er en del av dette her. Ja. For en ting er det at de får bli med en del i dansen og dele en del i sangen, og det er jo kjempegledelig. Ja. Men vi er også opptatt av at de skal få tak i hva de egentlig er en del av. Ja, ja. Det er vel, og det kan være, for jeg har selv vært stått opp i alt dette her. Ja. Jeg kan bare fortelle deg, nå prater jeg mer enn jeg skal her, det er så mye skakken ingen... journalist prater. Men jeg leder, hadde en musikal en gang for mange, mange år siden. Ja, ok. Og jeg husker veldig godt, vi fikk masse ungdommer, 120 ungdommer fikk jeg på kort tid. Og det var å lede disse ungdommene, og det var veldig artig å kunne preke for dem, og så videre, med det andre, det gjorde vi. Samtidig så fikk vi alle slags type ungdom. Og de påvirker hverandre, ikke sant? Ja, ja. Nå har vel du kanskje flere ungdommer fra et kristen sammenheng, ja. Så de på en måte, altså det er en mer homogen gruppe. Jeg fikk jo inn mye rart, så de påvirker hverandre i en god retning, men også i en dårlig retning. Ja, okay. For at en bro, den går alltid to veier. Jeg skjønner. Og det er jo sånn med ungdommer at de velger sitt eget liv. Du kan ikke velge for dem. Og det skal vi ikke gjøre heller. Gud ønsker ingen, og Gud ønsker ikke å tvinge seg på noen. Men det å få tak i og få gitt dem budskapet. Nei, nå prater jeg alt for mye. Lær den unge den veien han skal gå, så vi kan ikke fra han. Står det jo i Bibelen da, så vi må jeg håpe at, så står det jo også det at Guds ord vender ikke tomt tilbake. Jeg vet om de som fikk budskapet når de var ungdommer, og gikk ut i alkohol og rus og alt, men på grunn av det så lå hjertet dem, så klarte de å komme tilbake, for da det ble for tungt, budskapet lå hjertet og gnagd. Så det, vi håper jo det at det budskapet blir liggende der, og til slutt får, da, får vi se manifestasjonen på det. Eller, nei, det var jo teite ord å bruke. Nei, vet du hva? Du sa det veldig bra. Det, jeg forstår veldig godt hva du mener. Ingen problem, men du, nå må vi få sett denne videoen da. Jeg har sett den en gang, det skal jeg innrømme. Ja. Jeg er veldig spent. Hva er det vi skal se etter i videoen, synes du? Ja, nå... Ja, altså, budskapet handler vel om... altså, Byron Egghorn har jo laget, skrevet sangen utifra sitt hjerte. Det er sikkert kunst i hans øyne, så er det vel bare kunst. Men han prøver vel å formidle en person som kjenner at verden er litt crazy, at man ikke helt får til alt i livet, og verden er litt merkelig, og make no sense. It makes no sense. Nei, det har så lite fornuft, og det er ting som, mange ting som ikke stemmer i livet, og men likevel oppi det hele, så kommer Gud å elske oss for den vi er, og omringer oss med vår kjærlighet, uansett hva vi har gjort, og hvordan vi får det til, og om vi tror nok eller lite, og verden er helt crazy, så kommer Gud å omringe oss med sin kjærlighet, og det er heller ikke noe forstand i det. Hvordan går det an at Gud elsker oss så høyt likevel oppi det hele? Så det, it makes no sense. Da gleder vi oss til å se den. Og tekniker, det er A17. A17 er det. Så, flott, da setter vi den på. Da ser vi. A lot don't make sense right now. Part of me is staring at the ground. The other parts riding a spaceship. Flank to Neptune is a crazy trip. Makes sense right now. In my tweens, thinking about the how. In my dreams, thinking about the vow. In my teens, that was like wow. But I'm talking about the here and now. Cause I thought I used to have it figured out. All out hardcore, that's what I was all about. But here I am, faced with a wall of doubt. Whirlwinds in my head all day long. All I can do now is to sing songs to drown out the ringing wrongs. Ding dong, ding dong. Looking at the spaceship window, sounding like I'm floating in limbo. Sleepless nights on the pillow. Hit the snooze to take me back to the intro. A lot don't make sense right now. Part of me is staring at the ground. The other part's riding a spaceship. Flying to Neptune is a crazy trip.
right now, like I'm turning crazy, losing control. Like I escaped prison, searching for parole. Like I said I stayed, but I'm about to go. All I can do now is to hold on, hanging over the edge, singing songs. Stop thinking, but try not to stop drinking in what you said all along. No answers, don't got a clue, but I'll believe you like I'm a fool. I will see through, yes I will see through. Seasons do change from old to new. So what do I wanna do? Don't ask yet, I'm much stubborn that bad. All chips in after a jet, and there's something I'll regret. What I've said before, I won't follow that rabbit into the hole of bad habits that'll kill me softly. That'll cost more than my dreams are lovely. I may be crazy, but it's strong to save me. So even though two and two is five, I hold on, staying alive. I know someone's praying live underneath, they won't take the dive. Some say they lose faith, some say they lose grace. Some say he got lost on the way, some say he looked hell in the face. As I fly back from outer space, I never left your embrace. A lot don't make sense, erase, still don't make sense, praise. Det var noen flotte unge damer det. Da skal jeg ta og så ringe en annen dame. Vi skal høre hvordan hun møtte Jesus. Og hun heter Inger Johanne Melsnes Åndal. Så nå skal vi se om hun tar telefonen. Hallo? Er det Inger Johanne? Hei, ja det er det. Ja, du snakker med Miriam fra Midt på dagen, vet du. Så tusen takk for at du ville bli med oss her i dag. Det var hyggelig. Ja. Ja. For en liten stund siden så satt jeg sammen med du og Rune, mannen din, og spiste frokost. Og jeg må si det at jeg ble veldig grepet i mitt hjerte når jeg hørte dere to fortalte vitnesbyrd som dere har. Så jeg ønsker virkelig at de som ser på og høre på, skal få høre det samme som jeg hørte. Tenkte jeg å si det, men kan ikke du fortelle hvordan du møtte Jesus? Ja, det kan jeg, vet du. Det er helt fantastisk å møte Jesus. Ja. Jeg hadde jo, jeg skal ikke si så veldig mye om det gamle livet egentlig, men jeg hadde jo en fortid som var veldig trøblete. Det var jo alkohol og piller, og jeg var i psykiatrien i 18 år. Fikk masse forskjellige diagnoser, og livet var veldig tøft. Det var veldig ustabilt. Jeg var veldig ustabil. Og så var det jo selvfølgelig folk som kom og sa at Jesus var løsningen, men jeg ville mest ikke høre på det øret der da. Jeg ville jo liksom prøve å fikse ting selv. Og prøvde meg litt innen det alternative, og var litt sånn desperat etter å bli frisk på en måte, for jeg hadde diagnoser som bipolar og personlighetsforstyrrelse og posttraumatisk stresslidelse.
Mm. Og så gikk jeg jo veldig mye på piller da, ut fra det, og brukte egentlig alkoholen som medisin. Mm. Men til slutt så var det just ikke noe mer igjen, og du prøvde selvfølgelig å ta livet ditt, og du var så lei av alt. Det var just ikke noe håp, og alt var bare kaos, egentlig. Mm. Og til slutt var det også, jeg får bare prøve Jesus da. Det var når Evangelisk Senter var på lista første gang for 20 år siden. Det var broren min som hadde satt i gang hele opplegget om at jeg skulle komme. Og for respekt for deg da, så skulle jeg mest gå på det siste møtet bare for deg sin skyld. Mm. Men jeg ga bare klar beskjed at jeg skal ikke frem og jeg skal ikke inn der. Det kunne jeg bare glemme. Men så endte jo med at jeg reiste på senter da i 2002. Og jeg møtte jo Jesus, og jeg ble satt fri fra alt, og kuttet piller og alkohol og røyk og alt der i gang. Ja. Og så holdt de i 5 år, og så blir du skuffet på kristne, du er ikke grunnfester, du tror at alle kristne er perfekte. Mm. I dag vet jeg jo det at jeg er jo ikke perfekt, og jeg vet at vi er mennesker. Ja. Og så er jeg datt litt utfra igjen da. Og det varte jo da et par år, og det var egentlig 2 grusomme år, egentlig, etter du har vært og levd med Gud og kjent at han er god, og så velger å gå vekk fra det. Det fant jeg ut i ettertid, at det er faktisk helt livsfarlig. For da gikk nesten livet mitt 2 ganger på 10 måneder, lå jeg i koma. Og da visste jeg det etterpå at ok, jeg må tilbake til Gud, for jeg visste, jeg kjente jo i hjertet at jeg var kalt tilbake til igjen. Mm. Men det var litt tøft å gå tilbake igjen, synes jeg, for det var litt sånn, du er kanskje litt stolt og nei, jeg kan ikke gå tilbake nå, ikke sant, og hva vil folk tenke da, og det var så masse tanker, og det var mye hindringer, men så dette du så langt ned på slutt at ok, det er enten Jesus eller så leder jeg ikke lenger. Mm. Det visste jeg bare, og da var det bare en sinn på Evangelisk Senter igjen. Mm. Og det var da i 2009, og siste gangen som jeg var der inne og gikk på bibelskolen der, og fikk ting, litt ting på plass da. Ja. Ja. Mm. Så da møtte jeg Jesus i 2000, og jeg ble jo frelst i 2000 cirka, og så reiste jeg inn da i 2002. Mm. Jeg opplevde et mektig at han virkelig satt meg fri ut i 42. Mm. Jeg var helt alene, og det var ingen som bar for meg. Og jeg hadde sånn mannekorn og trekt et kort, ikke sant? Og så stod det, han som leger alle dine sykdommer, stod det. Mm. Så sa jeg til Gud, hvorfor jeg verden er syk når det står i ditt ord at jeg er frisk? For ja. Alle sa jo det at Guds ord var sant. Og akkurat det jeg sa det, så skjedde det nå så sterkt inni meg. Jeg fikk en visshet, en overbevisning at jeg var frisk. Så jeg kuttet alle medisinerne. Jeg trappet ikke ned på noe ting. Og det er utifra de sterke medisinerne jeg gikk på, så skulle jeg blitt veldig syk. Men Gud gjorde rett og slett et mirakel. Jeg ble fullstendig fri nå den gangen. Så da fikk jeg et mektig møte med Gud. Da fikk du et mektig møte med Gud, ja. Men sånn som når du gikk ut i verden igjen, når du hadde vært med Jesus noen år, så da ble du den bortkomne datter da, som kom tilbake. Ja. Opplevde du at Jesus sto der med åpne armer når du kom tilbake? Ja. Åh, det var så fantastisk. Jeg bare tenker på det, så begynner jeg mest å grine. Ja. Det var så sterkt. Mm. Og det å komme tilbake igjen, og oppleve Jesus på nytt, og få oppleve den kjærligheten som mennesket med Guds kjærlighet i hjertet sitt for å vise til dere når vi kom inn på senteret, vet du hva det var? Ja. Ja, det var sånn, jeg trodde nesten ikke det var sant, vet du. Men kan ikke du... At det gikk an? Ja, at det gikk an, ja. Kan ikke du nå, for det sitter kanskje noen som er frafallende, noen som har tilhørt Jesus, og så kommer på avstand. Mm. Kan ikke du snakke til dem nå? Ja, da vil jeg bare si til deg at det er å ta steget, det kan være tøft å ta steget og gå inn igjen. Men det er så verdt det, og du vil ikke angre en plass til Gud, han bare er der og møter deg med en gang. Og han vil omslutte seg med sin kjærlighet, vil han omslutte deg med. Og det kommer tøffe da, det vet vi. Men det er å aldri gi opp.
på grunn av omstendighet og følelse, men det å bare ta steg og gå. Og av og til så kan jeg lyst til å gi opp, men det å fortsette å stå fast uansett, og Gud har lyst til at han med gjennom alle dager. Og det Guds ord må stå fast på, det bare ta steg og gå. Du vil ikke angre. Det bare alt å vinne. Mm. Det sant det. Så og det som det vanskeligste, det å tilgi seg selv. Men det går jo an. Med Guds hjelp. For det du opplevd. Yes. Det, jeg kan lettere tilgi andre, men det å tilgi meg selv var noe det verste. Men det så viktig å få de tingene på plass og få legedom på innsida, så du blir hel igjen. Det viktig. Det viktig, ja. Så bra også. Det så... Ha en menighet, kontakte mennesker som virkelig har Guds kjærlighet i hjertet sitt, så kan være med og føre deg tilbake igjen. Og det ingen skam å snu. Aldri i verden, nei. Nei. Men det mye verre å gå der og ikke ta steg og gå tilbake. Ja. Og det jo farlig også, i grunn også, da, hvis, for da kan jo hjertet bli forherdet hvis den går for lenge. Da. Ja, den gjør det. Så det mye bedre å ta steget, selv om det kan koste litt med kjød og stolthet. Men vet du hva? Det så mye, mye bedre. Ja. Og la Gud få lov å utruste den og vise den veien videre. Og så legge bak det som har skjedd, det har skjedd, det kan vi ikke gjøre noe med. Nei. Men vi kan gjøre noe med det som nå og fremover. Det er sant det. Det var sterke og sanne ord, Inger Johanne. Du har masse å by på, så du må komme tilbake ved senere anledning. Nå tida ute, så jeg vil bare takke så masse at du var med. Og så må Gud velsigne deg rikelig videre i jobben for Guds rike. Tusen hjertelig takk, og Gud velsigne dere. Ha det godt. Ja. Ha det godt. Åh, det var så flott å snakke med Inger Johanne. Så herlig også. Ta det til deg, det som hun fortalte. Må du høre det igjen, så se gjerne repriser klokka 24 i natt, eller det blir også lagt ut på YouTube i dag eller i morgen, hvis du føler at du trenger å høre det en gang til. Da vet du, skal vi høre en nydelig sang, En gang for alle heter den sangen, og det med David André Østby. Vær så god, David. Ja, da vi tilbake på studio, og du ser på programmet Midt på dagen, som går på TV og på radio. Og dagens konkurranse, spørsmålet var jo hvor hentet Samson styrken sin fra. Vet du svaret og vil være med på konkurransen, så send det til 2210. Da skriver du, starter du med kodeordet, ja. MPD, det viktig. Kodeord MPD starter meldingen med, og så mellomrom, svaret og navn og adresse. Og du kan vinne denne flotte boka her av Hans Petter Foss. Haugianeren. Det er veldig bra, vet du. Da skal vi ta en telefon igjen. Teknikken virker ikke akkurat der i dag, så vi skal ta det på telefon, ja. Nå skal vi snakke med en som heter for Hans Reite. Mange av dere vet hva man men ikke alle. Hallo. Hallo, Hans. Hei, Miriam. Hei, ja. God dag. God dag, og takk for sist. Ja. Takk for sist, ja. Ja. Hans, hvordan har sommeren din vært? Jo, den har vært ganske bra da. Det var tidlig på sommeren var det bra vær da, men det har vært mye dårlig vær her oppe. Men vi hadde et fint stevne inne i Tafjord, fine møter og sånn. Ja. Men jeg så det at demningen har fløyt over, det var voldsomt med regn og, her oppe da. Ja. I motsetning til Sør- og Østlandet, der det tørker. Ja, ja. Sant. Men så hadde jeg med en tur til Sør-Østlandet, ja, og klimaflyktning. Mm. Så jeg besøkte også dere der nede på Gjestegården. Ja. Jeg snakket mye med Svein og deg, ja. Og det var hyggelig. Skulle helse så mye sa han i dag når jeg for hit da. Jo, tusen takk. Hilse tilbake. Dere står virkelig på. Hva beundrer dere? Ord av bønnens tjeneste. Ja, men så besøkte jeg også slekt og venner da nede på Sørlandet og delte traktat og bøker og badet daglig og fikk nyte sola. Så da fikk jeg litt sommer. Ja, men så her, da fikk du litt sommer, ja. Så bra da. Ja. Men har du alltid tilhørt Jesus, du?
Nei, det har ikke da. Jeg jo vanlig nordmann som ble døpt og konfirmert, men på den tiden kjente ikke Jesus. Jeg hadde jo en viss barnetro, men glemte mer og mer vekk og kom på syndens vei da. Mm. Men når jeg var 17 år så fikk jeg motta Jesus som en personlig frelse. Det det beste som har hendt meg da. Mm. Nå i helga var jeg oppe i Trondheim. Jeg hadde en stor operasjon. Da jeg, den netthinna hadde falt ned, så jeg hadde operasjon. Men mange bar for meg og det gikk bra da. Ja, amen. Jeg på bedringens vei. Ja. Men så gikk jeg bort til Nidarosdomen og inn der da. Og faktisk i 1972, 50 år siden, da hørte jeg når han Kyrre Bremner, biskopen, ble innvidd. Og han sa de som er fremtid og håp, de som tror er fremtid og håp. Og da gikk jeg og fant Bibelen og begynte å lese og tro, og så ble jeg født på ny. Mm. Oh, et levende håp. Yeah. Det er 50-årsjubileum, det var samme som Jan Hanvold. Ja, så sterkt. Og Gud er bevart med i 50 år, så... Jeg tenkte at, oi, 17 år uten Jesus, jeg skulle ha tatt imot han før. Han er jo livet. Ja. Ikke sant? Ja. Ja. Så, ja, men samme du sa det, Hans Reite. Hva sier du til dem som hører på her i dag, som tenker, ja, jeg vil vente til jeg blir eldre, for eksempel. Jeg vil vente til senere. Hva sier du til dem? Ja, nei, det er ikke så lurt da, for det er når du blir eldre og får en masse plage, kanskje, og sykdom blir opptatt av det da. Men det står i Bibelen at tenk på din skapare i ungdomsdager før de vonde dager kommer. Når jeg var ung så hadde jeg to ønsker, var å bli lærer og ha lang ferie. Det andre var å bli kristen, for jeg vil jo til himmelen. Da. Mm. Men når jeg var 17 år og jeg har lest Et liv i tomhet og alt, at jeg skulle ha kommet til Jesus. Mm. Før, for det, han er livet, det er, alt, det er best å alltid være hos Jesus. Ja, mm. Ja, det er sant, det å ikke men, utsette det, det er veldig dumt. Jeg hadde forresten, gikk litt på gata da før jeg ble operert og sånn, og da traff jeg en kar som heter Paul, og han var veldig tatuert, da jeg følte jeg skulle snakke med han. Mm. Så han ville være kristen, men dessverre han har vært bort i okkultisme og han solgte seg til djevelen, og så han stadig plaget av åndsmakten. Mørket kom over han. Men jeg prøvde å hjelpe han, og så er det en vei ut da. Mm. Slik at det advarer folk, okkultisme, alt dette her som er i dag, er veldig farlig da. Ja. Men det kommer til Jesus da. Og så hadde jeg en opplevelse til da, det var jo flere kreftsyke jeg snakket med da, så hadde jeg sagt til Eva, hun fikk lede til frelse, tok imot Jesus, og var så deprimert og hadde så vondt. Så da kjenner jeg en glede over å få lede en sjel til Jesus. Det er mer glede i himmelen, og har en venner om en 100 som ikke trenger til omvendelse. Ja. Derfor vil jeg si til alle som lytter til, ta imot Jesus i dag. I dag er frelsens dag. I dag er Gud å finne. Ja, og hvordan tar de imot Jesus? Nei, det er å tro. For så Gud elsker være at han ga sonen sin i egen barn, for at han er som tror på han, ikke skal få tapes med en evig liv. Så du har, Gud tvinger ingen, men han kan ta en bestemmelse. Mm. Ikke sant? Ja. At noen sier, jeg kan ikke tro. Ja, men du kan jo så skape verk at det må være noe bak. Prøve å omvende seg og tro. Det gjorde jeg da i 1972. Mm. Og bestemte meg for å tro på hvert ord i Bibelen. Selv om jeg ikke forstod alt, så bestemte for å tro på hvert ord. Mm. Og da ble jeg gjenfødt ved sannhetens ord. Den hellige ånd kom inn og opplyste skriftene sånn at jeg forstod at Jesus døde for meg og oppstod igjen. Ja, så det og står det også at hver den som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Hvis den ber av hjertet, Jesus frelst meg. Ja. I det øyeblikket blir en frelst. Ja. Ja. Tenk på det. Så enkelt er det jo. Det er så lett å bli frelst. Ja. Bare ja, si det som du sa, omvende seg da. Jeg vil omvende meg og bare ta imot Jesus. Det er veldig lett. Ja. Ja. Mm. Men det må jeg bestemme seg til, for det er en Gud, men det er en djevel som forsøk å hindre. Mm. Gud vil at alle skal bli frelst, men djevelen vil ikke at noen skal bli frelst. Nei. Så jeg må tro å komme ut av djevelens makt og inn i Guds rike. Ja, det er sant det. Mm. Amen, det er det viktigste, ja.
For når det gjelder oss troende da, hva skal de troende legge vekt på i disse tider, mener du? Jo, da tror jeg at de skal holde seg nær til Jesus i ord og bønnen. Det er mye forførelse i dag. Det står at mitt folk går til grunne, det går vill, for det kjenner ikke skriften og Guds kraft. Så da har jeg tre ting, da har jeg tenkt på. Nummer en, lese Bibelen fra perm til perm. Hvis du er ny, så begynner med Nye Testamentet. Og gjerne ha en bibelleseplan. Jeg har følt en bibelleseplan i flere år, men leser flere kapitler om dagen. Nummer to, ta tid i bønner. Da. Når du tar tid i bønner, så blir du fylt den hellige ånd. Ikke bare 2-3 minutter, ikke sant? Skal du lade opp mobilen, så må du holde på kanskje en halvtime. Og sånn er det også at du med, ja. Tar tid i bønner. Da. Mm. Og så nummer tre, evangelisere, dele ordet. Da. Jeg hørte på Jan Hanvold i går, han sa at Jesus kommer snart, vi må få det ut på alle plattformer. Da. Ja. Så jeg driver med traktater og bøker, så skriver jeg avisene. Jeg har et innlegg hver lørdag i lokalavisene, og så har jeg litt om Guds ord, så mange ufrelste. Mm. Så vi har en tendens å gjemme oss på bedehuset, men å bli sterk i Herren og bli vittne for han. Og vi er også, du hørte også av Morten Abrahamsen i går, da, med at vi har Jesusmarsjer. Vi skal ha den 20. her i Volda Ørsta, og den 20. på var min bursdag forresten. En gave i Molde. Og så vi har Jesus-genser. Ja. Vi skal også på Vigdis som lager de genserne som nå er syk. Ja. Vi må stå for Jesus. Når de kan stå for pride og for andre ting, så vi må stå for Jesus og Guds ord og vise at det at vi er en kristen i Norge. Visjon Norge når ut til mange. At vi er en stor her, egentlig. Mm. At vi står opp. At vi er på det seirende laget. Ja, det er sant det. Og tida her på går fra oss, Hans, men jeg ønsker det at du helt kort til slutt, kan du fortelle dem som ønsker å bli døpt i den hellige ånd, hva må de gjøre? Jo, altså, bare kalle på Jesus, og også når du får, og be om å få den hellige ånd, og du får ordet, så tal ut i tro. Mm. Det er som et språk, at det begynner det små, og så bare i tro taler du ut. Shabakarabasilia karabasharalana. Så vil den hellige ånd begynne å flyte mer og mer. Ja. Så får du kjenne gleden i Gud. Så får du kjenne at gleden i Gud er din styrke. Mm. Og så vil du be på språk så ikke du har lært det. Mm. Og det er virkelig herlig. Ja, det er sant det. Mm. Tusen takk for at du var med, Hans, og Gud velsigne deg. Gud vil signe deg, Miriam og Svein og Jan og alle på Visjon Norge. Takk skal du ha. Ja, tusen takk og takk for at du var med. Ja, ha det godt. Ha det godt, ja. Det var flott å få snakke med Hans Reite. Da skal vi, før Terje skal snakke med Svein Lindseth, så skal vi høre en sang med Travis Green. Det var Travis Green, det. Travis, jeg er ikke sikker på hvordan uttaler, sier jeg, Svein. Respond heter låta i hvert fall. Velkommen skal du være, Svein. Takk skal du ha. Det er altså tid for et nytt bønneprogram, det har jeg fått med meg. Ja, bønn og nattverd. Bønn og nattverd, ja. Yes. Henger det sånn alltid sammen, eller? Det henger alltid sammen når vi har en bønnekveld. Det vil si at hele programmet er indikert forbønn. Mhm. Det er klart at vi ber for, det er litt variert, men vi ber for land og folk i tillegg, og litt større linje, men hovedsakelig så er det tenkt at vi skal be for den personlige sitt behov, i tillegg til å kjenne på den intimiteten som ligger i nattverden. Mm. For at for meg personlig er det veldig viktig å feire nattverden, og på en måte minnes det som skjedde også på korset. Ja, det er... Skal jeg spørre deg et spørsmål som kanskje, jeg føler meg litt dum når jeg spør om, men det er bedre å være dum et øyeblikk enn å gå dum for resten av livet. Nei, altså, nå overdriver jeg litt, men er det med nattverd, er det en følelse, eller er det noe annet? Jeg tenker ikke så veldig mye på en følelse, jeg tenker mer på en, dette gjør jeg fordi at jeg har godt av det.
Jeg tenker på nattverden som en måte å vise sin begeistring og takknemlighet for det store verket som skjedde på korset. Og Terje, jo lenger jeg lever med Jesus, jo større blir frelsesverket. Jo mer blir åpenbart gjennom ordet, tiden vi lever i, og den tryggheten og den sikkerheten vi har i frelsesverket. Husk på at det er den største seieren som er vunnet for universet. Ja, ja, absolutt. Og det var noe som skjedde da, som gjelder i dag, og så kommer. Altså, vi skal minnes Herren inntil han kommer. Ja. Så det er også et minnemåltid rettet imot det som kommer. Ja. Riktig, jeg... Og det å minne seg på, når jeg opplever en, skal vi si, en utfordring i livet, for det møter vi jo, alle sammen møter vi det, og jeg går til Gud med det, så er det noe med at jeg må kjenne tid til å konsentrere meg om det, at jeg på en måte kan føle at jeg løfter det, og gjør ofte noe konkret for å si, Gud, nå legger jeg det frem for deg. Ja. For akkurat som jeg husker, en dame som sa det, sa hun fikk en regning på 50 000 kroner, og hadde ikke de pengene, visste ikke hva hun skulle gjøre. Så hun sa, jeg gjorde som det sto i det gamle testamentet, var en eller annen, så tok jeg med meg regningen, så gikk jeg opp på soverommet mitt, så la jeg den på senga, og så bøyde jeg meg og sa, her Gud, her har du den. Ja. Og så tok jeg den og la den frem meg, så tenkte hun, nå skal dette ordne seg. Og de gjorde det. Du vet, og det er vel sånn nettverden, jeg tenker også, at det, liksom, det er et sted du kan, det er noe konkret du tar tak i noe. Ja, for du kan si det at vi må ikke ta nettverden på uverdig vis. Nei. Og det betyr at vi må gjøre opp, vi må legge av oss, vi må gjøre oss ferdig med noe for å kunne gå videre. Det kan være synd i vårt liv, det kan være utilgivelse, det kan være områder vi trenger å omvende oss fra eller på. Så det er veldig mange ting som ligger i dette. Og spesielt Paulus i 1. Korinterne 11, fra vers 22, så står nattverdshandlingen, men så står der viktigheten av dette med å gjøre det med verdighet innenfor Herren, at vi er forberedt, at vi forbereder vår ånd, og at vi gjør det med respekt til Herren. Dette er ikke et måltid for hele verden. En hver må prøve seg selv, står der. Men det, ta det programmet i morgen da. Ja. Hva er det folk kan gjøre for å være med på det programmet og ta del i det programmet? Sånn som du, i hvilket tid? Ja, da er det veldig viktig for oss, for du kan si når vi tar nattverden, for å ta det først som vi begynte med, da er det klart, når vi er i et møte og tar nattverden, da har du som regel øyekontakt, og alt foregår innad i møtet. Ute på lufta, så ser du ikke noen. Nei. Du vet bare at de er der. Ja, ja. Men heldigvis Herren ser til den enkelte. Så vi er veldig glad og takknemlige når vi vet at det er flere der ute, er med i nattverdshandlingen. Har du fått respons på det? Ja, og jeg er alltid frimodig, jeg vet du. Så jeg spør folk, og ser når jeg treffer dem, og når vi samtaler om visjonarer, sånn, ja, så sier jeg, men for eksempel når vi har bønneprogram og nattverden, er du med i nattverden? Noen sier vi med av og til, noen sier vi med hver gang, noen sier til dem at, du vet, hvis vi ikke får sove, og med, så tar vi nattverden også på reprisen. Og noen tar den om morgenen, for da er de fleste oppe allikevel. Ja, så, riktig, du har tid til det. Ja, og det gleder jeg meg over. For det at dette er, vi skal tross alt ha et samfunn med Herren den enkelte, men vi har også et samfunn med hverandre. Så dette herrene med å ta nattverden også for seerne, så hva de kan være med på, det viser fellesskapet og enheten. Og så er det jo å sende inn bønnebjør, det er viktig. Ja, riktig. Ja. Fordi at programmet det starter klokka 8, altså 20 på kvelden. Og når må de sende inn bønnebjør? Nei, de kan begynne å ringe for klokka 8. Noen sender inn sms gjennom hele dagen, og ofte så er det sånn at den begynner rett etter midnatt. Så sender den inn på sms, for alle vil så svært gjerne ha med sitt bønnebjør. Det forstår vi godt. Nå er det sånn, Terje, at det kommer enorme mengder. Men ja, jeg tenkte jeg skulle spørre hvor mange det var, ja. Ja, nå er ikke antallet så viktig. Nei. For det er denne enkelte som er viktig for oss. Men det er bare det at vi har alltid mobilisert ekstra med telefonvakter. Ja. Og så har vi jo den mailtjenesten som ruller døgnet rundt.
Og da det sånn at vi klarer ikke på noen måte lese opp alle. Vi ønsker inderlig å lese opp alle. Ja. Men det som jeg vet med oppriktighet i mitt hjerte, vi ber for alle. Mm. For når innsender har vist at den aktiviserer sin tro med å sende sitt eller sine bønnetemaer inn til for eksempel dette spesielle programmet, da har han aktivisert sin tro, og Herren han ser, og han vet, og han kan, og han vil. Ja. Og det viktigste, det må jeg få si før, for jeg vet tid er kort i dag, Terje, men det viktigste bønnebegjæret, det er om sjelas frelse. Mm. Det er mange, og kanskje flere enn noen gang før, så sender inn de her nød for sine. Ja, de kjenner en omsorg for sine. De, de gråter for sine. Så det er klart at, at vi tar av respekt for deg som sender inn. Sant? Husk på at dette med bønnebegjær er noe personligt. Så jeg takker igjen seerne for tilliten de viser oss her på Visjon Norge med å sende inn bønnebegjær på noe av det som betyr mest for deg. Det gjelder frelse for familievenner eller helbredelse. Så vi prøver å gjøre så godt som vi kan til å betjene og lese opp så mange som mulig, men alle blir lagt hendene på, og husk på at det er Guds kraft, så er det en berørende faktor. Du, jeg har nesten litt dårlig samvittighet for å, skal vi si, avbryte, men det kan jeg ikke ha, for oppgaven min er som han er. Du, vi skal gå videre til en liten, som kanskje for mange kan oppleves akkurat nå fryktelig uviktig, men som er interessant. Vi skal ha, vi skal ha naturfilosofen. I dag har naturfilosofen kjøpt en flott gave til seg selv, og Svein, jeg vil takke for at du kom innom, og jeg lover deg at du skal få mer tid enn en gang. Nå går vi til naturfilosofen. Naturfilosofen. Jeg har i mange år faktisk hatt et lite savn på friluftsfronten. Og den saken, den hentet jeg på postkontoret i går. Og det er en sak som dette. Det er, ja, denne her, den er helt uunnværlig på alle ekspedisjoner i hvert fall. Alle som skal til arktiske strøk eller opp Himalaya eller på større ekspedisjoner, hvis du ikke har med den, så er du ille ute. Og det er en primus da, som har en ganske kraftig effekt og brenner på paraffin, og den brenner bensin og den brenner gass. Og poenget med den, det er et eldgammelt prinsipp faktisk, helt tilbake til Nansen-tiden og forrige århundreskifte, hvor det da er bensin eller paraffin som går et rør da, fra flaska, og så varmes den opp da, med forvarming, og så blir det gass, og så bruker du den gassen da, under trykk til å skape teltvarme og tørke klær og så videre, og lage mat. Men det er rart med det altså, du må ha utstyr i orden på tur, og det er veldig viktig at det er sikkert. Og vi brukte Forsvarets primus for 30 år siden da, og de er jo en 2-3 ganger så tunge som den der, men de var også selve redningen i teltet når du kom inn da og fikk varme i teltet og tørka klær og lagd mat, så var det bare et must. Så det er laget en del varianter av den, men nå bestilte jeg da den, da, for jeg vet at det kommer tider hvor jeg virkelig ønsker meg en sånn, når alt er vått og du har installert deg i teltet. Da trenger du de timene med varme for å få igjen styrke og lagd mat og tørka klær og så videre. Ja, det var Gino Roger med Feat Olsen, hva nå det betyr. Mm-hmm. Det er vel den som skal synge, det tror jeg. Sangen heter Elsket du. Det er tid for oppsummering, og hvem har vunnet? Hvem har vunnet? Ja, denne flotte boka her, Haugianeren. Spørsmålet er, hvor hentet Samson styrken sin fra? Ja.
Og det flere som har svart riktig, og vi har trekket en heldig vinner. Og det her? Det Tanja ifra Tønsberg. Vær så god, Tanja. Du får denne flotte boken her i posten. Flott? Ja. Da har du noe å glede deg til, for det en god bok. Ja. Absolutt. Ja, så fint da. Vi nærmer oss slutten. Det går, det en gang sånn at alt tar slutt. Ja, det gjør det. Alle reiser tar slutt, enten de gode eller dårlige, så tar det slutt. Ja, og så tenk, Terje, en dag så kan vi ikke jobbe for Gud mer. Dagen ferdig. Det derfor det står at vi må jobbe mens det dag, da. Ja da. Ja, da. Ja. Og både du og jeg har vært rimelig ivrig på det. Så ja. Det har vært en flott reise. Ja, det har det. Det må jeg si. Så, ja. Iblant utfordrende, ja. Mm. Iblant krevende, ja. Ja. Og iblant noen ganger så er jeg litt oppgitt. Ja. Men du vet mange ganger jeg ler. Ja, sant det. Ja. Og vi bruker jo si det her på huset at vi både ler og ber. Ja, ja. Og jeg tror det er det. Ja, og jeg tror det er på en måte en del av det som skal være på en sånn reise. Ja. At vi kjenner avhengigheten av Gud. Ja. Men vi kjenner gleden og overskudd også. Så det er... Og så det at vi kan ha, at mennesker og venner kan ha svakheter og komme, kanskje har en tung dag, noen kan ha noe tungt å bære på, ja, så gi det til hverandre og be for og med hverandre. Det viktig. Delt sorg og halv sorg. Mm. Delt glede er dobbelt glede. Ja, tenk på det du. Ja, jeg har hørt det, og det synes jeg det er noe i. Det er så fin av sangen med Johan og Gunilla Sigvardsson, låt oss hjelpe hverandre. Ja, ja. Det det vi har kalt det da. Absolutt. Ja, alltid. Det noe som jeg tror jeg føler litt ekstra kaldt å kritisere. Ja. Det må være en tung oppgave. Ja, det må være en tung oppgave, altså det tror jeg. Men det ser ikke ut som du har noe problem med det, eller? Nei, sant det. Men vi må prøve å hjelpe hverandre, det jo det sånn. Altså, livet kan være vanskelig nok, ja, men det hjelper utrolig mye om vi hyggelige med hverandre. Det sant det. Så langt vi kan. Ja. Så det er bare... Du, vi har 30 sekunder og knapt nok det. Ja, hva da, skal vi skynde oss å si? Vi takker for alle som ser på og hører på. Ja, det sant. Det setter vi veldig stor pris på. Også for deg som ser om natta. Ja, også du på YouTube, ja, for det blir programmet lagt. Ja, det sant. Så og, Gud, du signer dere rikelig også. Og så i morgen så det ny sending. Det det ikke, det til mandag. Tirsdagen, det du og jeg. Ja. På tirsdag er tilbake. Ja, da kan vi glede oss til da. Tusen. På dagen.